skal hen rulle. Slekt skal følge. Slekt du Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vel møtt til denne siste adventsmusikkandakten her i Holmlia kirke på fjerde søndag i advent. Så nå er det tid for å tenne alle fire lysene i adventskransen. Kanskje den største lettelsen du kan oppleve som menneske, å møte et annet menneske som sier «Jeg skjønner hva du mener. Sånn har jeg også hatt det». Halve poenget med å gå på fotballkamp, for eksempel, jo å få bekreftet «Ok, det ikke jeg som fullstendig gæren. Det noen andre som deler den lidenskapen og angsten og håpet som disse 11 spillerne kan vekke i meg. Eller et litt mer alvorlig eksempel. Noen har gitt uttrykk for at de egentlig synes en del ting lettere nå i koronatider. For eksempel noen som mye alene ellers, synes det befriende å høre mange andre også sette ord på hvordan ensomhet kan tære på. Ok, det ikke bare jeg som har det sånn.
Maria havna i en enda mer ensom og utsatt posisjon. Hun hadde fått besøk av en engel med bud om at hun bar på et helt usannsynlig og ualminnelig barn. Det virker som hun var heldig med en ganske ålreit og tolerant forlovede, Josef. Men jeg tviler på at han virkelig forsto Maria. Og ellers i bygda var det neppe masse forståelse heller. Maria må ha lurt. Er det jeg som er... som har mistet det helt? Kan jeg stole på det som jeg opplever og tenker? Kanskje er det da hun kom på en annen som også bærer på et usannsynlig barn. Nemlig slektningen Elisabeth. Elisabeth er godt oppe i årene, men hun bærer likevel i magen et barn som skal bli kjent som døperen Johannes. Det står i evangeliet etter Lukas. Noen dager senere dro Maria av sted og skyndte seg opp til fjellbygden, til den byen i Juda der Zakaria bodde, altså den minst like gamle ektemannen til Elisabeth. Der gikk Maria inn til Elisabeth og hilste på henne. Da Elisabeth hørte Marias hilsen, sparket barnet i magen hennes. Hun ble fylt av den hellige ånd og ropte høyt. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er frukten av ditt mors liv. Men hvordan kan det skje at min Herres mor kommer til meg? For da lyden av din hilsen nådde øret mitt, sparket barnet i magen av fryd. Og salig er hun som trodde, for det som Herren har sagt henne, skal gå i oppfyllelse. For en lettelse det må ha vært for Maria å bli møtt og sett av en som Elisabeth. En som kan si, jeg skjønner hvordan du har det. Det er ikke du som bare er helt utrolig rar. Tvert imot. Jeg er også del av den samme historien som du er, selv om du, Maria, skal spille en helt unik rolle. Maria blir oppe i den fjellbygda der i flere måneders tid. Så livgivende var det for henne. En av hovedgrunnene til at vi vanligvis samles til gudstjeneste her i Holmlia kirke på denne tida i uka, og overalt ellers, det er for å finne en sånn Elisabeth for oss selv, eller selv å bli en sånn Elisabeth for noen andre. Vi samles for helt fysisk å kunne bekrefte hverandre. Nei, du er ikke den eneste som bærer på en slik lengsel, eller et slikt savn. Eller du er ikke den eneste med en glede så stor at du ikke vet helt hvor du skal gjøre av den. Eller, nei, du er ikke den eneste som trenger nåde. Og kirka kan være en sånn fjellbygd, et sånt trygt sted. Fordi her møter vi nettopp det barnet som Maria bar. Når Gud blir menneske, fødes som et barn, så er det fordi Gud ikke er en Gud som kikker på oss fra utsiden og ikke forstår hvordan vi har det. Nei, i Jesus kan Gud si, jeg vet hvordan du har det. Jeg har vært der selv. Jeg har kjent på det selv. Jeg har kjent på den gleden, den lengselen, den ensomheten, den frykten som du bærer på. Du kan stole på at jeg forstår. Så kom til meg med alt du bærer på i livet. Thank you.
La oss være sammen I bønn. Gud, vi ber for vår verden. Vi ber for landet vårt. Vi ber for Holmlia, stedet vårt, menigheten her, alle som bor her, hører til her. Alt vi tenker på, alle vi bærer med oss. Vi ber I Jesu navn. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.